Har du noe spørsmål, bruk hashtag Spør Kasper. Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Spør Kasper. Og i dag så tenkte jeg å begynne med dette her spørsmålet her. Hvorfor går du med hette / lue ofte? Grunnen til at jeg går med hettegenser eller lue ofte, det er fordi jeg elsker hettegenser. Jeg vet ikke hvorfor, men jeg er så sinnssykt glad å gå med hette eller genser og ha den hetten på meg. Samme når det kommer til også lue. Lue er en av mine, hva skal jeg si, personligheter. Uten lue så føler jeg ikke meg hel, da. Så lue må være på egentlig så ofte som mulig. Så klart så er sommeren, så ser det veldig teit ut å ha lue, men bortsett fra det så prøver jeg å ha lue så ofte som mulig i hvert fall. Hvem motiverte deg til YouTube, og hvordan motiverte han / de deg? Saken, det er at jeg begynte med å legge ut litt sånn videoting på min kanal, litt kortfilm og litt sånne ting. Og så var det noen seere altså, og venner da, som sa til meg, hvorfor ikke begynne med vlogging? Jeg tenkte, hvorfor ikke? Nei, jeg liker ikke helt å vise meg selv på kamera, men jeg gjorde det. Så jeg begynte med vlogging, og etter vlogging så har jo det vært mye vlogging, det har vært mye Pokémon, det har vært mye gaming, og videre. Så planen var egentlig å drive med ren vloggekanal, men som du ser nå så er ikke dette en ren vloggekanal, dette her er en mer vlogging- og gamingkanal, altså underholdningskanal da. Og jeg har ikke noen spesielt hvem som motiverer meg. Det eneste jeg kan si er at dere som sitter og ser på meg, det er dere som motiverer meg til å lage flere videoer, lage bedre content, fordi den feedbacken jeg får av dere, det er en glede jeg får. Hvorfor spiller du Destiny? Jeg spiller Destiny fordi jeg digger Destiny. Destiny er et type spill jeg liker. Jeg liker typen hvordan den er, hvordan den ser ut, og jeg er veldig glad i Raider og dette her på PlayStation 4 i tillegg. Mange vet at jeg spiller Destiny på stream, mange irriterer seg over det, men jeg føler at jeg vil fokusere på Destiny når det kommer til mine streamer, fordi det er det spillet jeg liker da, egentlig. Men så klart, jeg skal prøve å spille noe annet også, men det blir veldig mye Destiny. Hvor mye koster kameraet ditt? Det er veldig mange som lurer på det, og jeg har sagt at jeg ikke ønsker å si hvor mye den koster, men ettersom dette er en Q&A, altså spør Kasper, så skal jeg ta og svare på det. Jeg kan ta og svare på hva begge kameraet mitt koster. Dette kameraet jeg filmer nå, som er en Canon 8D, den ligger på 13 000 kroner, uten noen linser, så det er kun kamerahuset som koster 13 000. Når det kommer til jobbkameraet mitt, så er ikke den så veldig, veldig dyr, men den er dyr nok. Den ligger på 35 000 kroner, kun huset. Må du også ha, som de fleste kamerer trenger, utstyr. Jeg har brukt kanskje 120 000 på det kameraet der, men det er liksom det som trengs. Jeg har jo investert og har tjent det tilbake, så det er ikke noe problem for meg. Hvor gammel er hunden din? Soya, hun er 6 år, hvis jeg husker riktig. Så er hun 5, 6 eller 5 år. Jeg er litt usikker faktisk. En av de delene. Hva var favorittfaget ditt på skolen? Jeg har hatt litt sånn rar oppvekst, eller bakgrunn når det kommer til skole, så jeg har ikke vært så veldig glad i skole, men jeg var veldig glad i matlaging og engelsk faktisk når det var på skolen. Hva ville du valgt? Å ha 1 million subs på YouTube, eller være en av de rikeste i Norge. Nå er det sånn at jeg har ikke lyst til å være noen av dem. Å være rik kan ødelegge livet ditt, og ha for mange subs eller subscriber, da får du et privatliv. Men jeg må jo velge da. Og jeg tror jeg faktisk hadde valgt å være en av de rikeste, fordi da kan jeg bruke penger på andre. Redd barna og folk som for eksempel trenger penger da. Så en av de rikeste. Hvis du måtte velge, ta vekk Pokémon Go eller YouTube? Det er egentlig veldig lett svar på det. Jeg hadde tatt bort Pokémon Go fordi YouTube er en del av det jeg gjør nå i min hverdag. Pokémon er egentlig bare et spill, og jeg trives med det jeg gjør, så Pokémon hadde blitt offret for at jeg skulle kunne holdt på med YouTube. Så, Pokémon vekk. Hva er det beste du har opplevd? Det beste jeg har opplevd, det var nok når jeg traff min kjæreste. Vi traff hverandre for ca. 7-8 år siden.
Før den tiden så har det vært veldig mye som har skjedd i mitt liv. Det har vært mye ned, det har vært mye opp, og veldig mye usikkerhet og videre, videre. Men etter at jeg traff henne, så har livet forandret seg, og alt har egentlig blitt veldig mye mer positiv. Jeg har blitt mer selvsikker, jeg tør mer og, skal jeg si, har litt mer sånn der god, har bedre selvtillit har jeg fått, og videre, videre. Så kjæresten er det beste. Sånn har jeg opplevd, eller skjedd med meg, der jeg har opplevd da, skal jeg si på den måten. Hva ville du gjort hvis PC eller konsol alle fannes? Da tror jeg at jeg hadde faktisk, ja, hva skal vi si, jeg er veldig glad i fiske da. Så kanskje jeg hadde vært litt mer på turer og vært litt mer sprek og sunn da. Og så hadde jeg vært på fisketur. Mange, masse fisketur. Hva liker du best av iOS eller Android? Nå har jeg jo en Android-telefon, en Samsung S7. Men jeg har også hatt iPhone 6 Plus. Jeg liker Android, jeg liker iOS. Det er litt vanskelig å velge. Men det er mer ting du kan gjøre på Android, så da hadde jeg nok gått for Android. Ok, dette spørsmålet er et svar på et annet som han sendte sist gang. Når han spurte hva min største drøm var, så her er etterfølgeren. Siden du sa at din drøm er å bli pilot, så hvis du kunne velge å være pilot eller gjøre det du gjør, hva ville du gjort? Nå har jeg alltid vært en drøm å være pilot, og bli pilot. Jeg har fortsatt drømmen der å bli det, men jeg vet at toget er gått. Men nå driver jeg jo med YouTube, så da er det egentlig en veldig lett valg. Jeg hadde egentlig offret drømmen min for å fortsette med YouTube. I hvert fall slik det ser ut nå, så hadde jeg da fortsatt med YouTube, og jeg har hatt en bare drømme som tenking, for jeg vet at det skjer ikke. YouTube er en del av mitt liv nå, og en del av hverdagslivet mitt, så det skulle vært mye for at jeg skulle bytte til YouTube for noe annet, fordi jeg trives med YouTube. Hvordan er det å være YouTuber? Det er jo egentlig å være meg selv, da. Å være YouTuber, altså jeg er meg selv, det eneste er at jeg har folk som ser på meg, folk som ser opp til meg, folk som setter pris på det jeg gjør, blir gjenkjent på gaten ny og ned. Det er litt sånn, hvordan skal jeg svare på det spørsmålet? Så det er gøy å være YouTuber, det er artig, du møter så mye nye folk, du får en god gjeng, altså YouTube-gjengen er helt fantastisk, og så møter du så mye seere som følger med på kanalen, og så ser du at oi, det jeg lager, det gjør noe positivt for en på andre siden av skjermen. Og det er noe som egentlig jeg synes er, altså det er noe som jeg setter stor pris på. Å være YouTuber, det er å være YouTuber, det er gøy. Og så er det slitsomt. Når og hvor møtte du kjæresten din? Jeg møtte kjæresten min på et sted som het Nettby. For de som ikke vet hva Nettby er, så var det da før Facebook kom ut. Nettby ligner litt på Facebook. Nå er den dessverre lagt ned. Men der, i hvert fall, det er jeg og kjæresten min fant hverandre. Ja, det var alle spørsmålene for i dag. Jeg håper på dere likte svarene jeg ga til dere. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tomme opp, så jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet her med Spør Kasper, hvis du har lyst til å stille meg spørsmål. Og ikke glem å abonnere hvis du ikke har gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi til en ny video. Ha det.